Hei, og velkommen til denne informasjonsfilmen for GLU-studenter på Høgskolen Østfold som vurderer å velge 30 studiepoeng IKT for lærere som valgfag. I denne filmen skal jeg prøve å gi deg en kort innføring av hva dette er for noe. Kort fortalt, IKT for lærere, det er et studie som er delt opp i to deler, der begge delene har vært 15 studiepoeng. Den første heter innføring i IKT, ofte kalt IKT-MOOC, og undervises høsten 2017 som MOOC-studie. Så har vi den andre delen som heter pedagogisk bruk av IKT, som undervises vårsemesteret 2018. Begge deler undervises som såkalt MOOC, eller Massive Open Online Courses. Det vil si at det er et, vi kan kalle det 100% fleksibelt og 100% nettbasert. Det er sånn at du bør ikke følge timeplanen til Høgskolen i Østfold. Du lager din egen timeplan og følger studiene og gjør de arbeidskravene og leverer de eksamene som trengs å gjøres i disse fagene. Alle oppgaver i IKT for lærere er individuelle. Enten det er eksamen eller arbeidskrav, så er alt individuelt. Men vi oppfordrer deg likevel til å jobbe sammen. Men da hjelper dere hverandre, men pass på å aldri levere det samme produktet sammen til eksamen. Så har vi dette her med hvordan kurset er bygd opp. Disse kursene, mange av dere kjenner det vel allerede fra før, er bygd opp av tekst og videoer og innleveringsoppgaver. Når vi har spurt studentene tidligere, så sier 95% av studentene at dette faktisk fungerer ganske godt. Men har du noe du lurer på, så stiller du selvfølgelig spørsmål på Facebook, på Helpdesk eller i diskusjonsforum i Canvas. Vi har en framdriftsplan som sist gang vi gjennomkjørte kurset så sann ut. Vi kommer til å redigere dette studiet fram til 1. mai 2017, men fra 1. mai 2017 så går det an å begynne å studere. Og eksamensinnlevering for den første IKT-MOOC-en er 15. november 2017. Her ser dere et forslag til framdriftsplan på dette kurset, men det er helt opp til deg om du ønsker å følge det. Derimot så er det lurt å levere innenfor de fristene som ligger der, fordi at hvis du gjør det, så vil en av to sensorer gå inn og rette din besvarelse, og da kan du på en måte få en sånn god pekepinn da, om du kommer til å få bestått på eksamen eller ikke. Det er jo ingen garanti at sensor nummer 1 og nummer 2 er enig, men sannsynligheten er stor når det er bestått, ikke bestått karakter. Så er det ofte et spørsmål jeg får, det er kan vi gjenbruke de arbeidskravene vi tidligere har gjort som obligatorisk del av grunnskolelærerutdanningen? Svaret er ja, sannsynligvis. Men du må gå inn, og så må du titte på hvordan oppgaveteksten ser ut, og så må du se om din oppgave oppfyller de kriteriene. Hvis du ikke har de oppgavene lenger, så kan du faktisk gå og hente de i fronter for å se på de en gang til. Men vær klar over, nå er det ikke arbeidskrav lenger, nå er det eksamen, og det kreves litt mer av besvarelsen som eksamen enn det det gjorde som arbeidskrav. Her har vi en kjapp oversikt over hvordan arbeidskravene så ut i 2016. Det kan altså komme noen forandringer frem til 1. mai, men 1. mai da er det helt klart. Her ser dere det vi hadde, digital studieteknikk, kontorprogramvare, presentasjonsprogram, bildebehandling, videoredigering, animasjonsfilm, screencast og digital retting, digitale tavler, websider og bloggverktøy, digitale fortellinger og digitale hjelpemidler for elever med leseskrivevansker, og opphavsrett. Det er de 10 modulene som består av 15 studiepoengs matteeksamen som skal leveres 15. november 2017. Så for våren 2018 så er det studiet som heter pedagogisk bruk av IKT. Det gikk som nettstudie første gangen våren 2016 og går for andre gang våren 2017. Og du vil da sannsynligvis eventuelt ta dette studiet våren 2018. Slik er hvordan det er oppbygd i 2017. En del forandringer fra 2016. Vi har 7 moduler. Det er IKT og læring som modul 1, modul nummer 2, digital studieteknikk, modul 3, sammensatte tekster, modul 4, digital dømmekraft, modul 5, klasseledelse i teknologirike omgivelser, modul 6, vurdering for læring, og modul 7, Flip Classroom.
Mange av disse modulene, eller alle disse modulene, er bygd opp med multiple choice-spørsmål underveis i pensum. Det er for at du skal få øve og sjekke hva du har lært. Og til slutt i hver modul så er det en digital test som trekker ut 20 av de for eksempel 40 spørsmålene du har hatt så langt, og så må du klare 80% riktig av det. Det er to eksamensinnleveringer, det er i uke 9 og uke 20, i hvert fall i 2017. Og vi skal titte litt mer på tidsfrister og hva det er som skal leveres i IKT PedMOOC, eller pedagogisk bruk av IKT. For det første så har vi en eksamensmappe nummer 1, og den skal alt innhold være bestått, ikke bestått. Hvis dere ser bortover her nå, så er det en modulprøve for hver av modulene i en multiple choice test. Den kan du gjøre akkurat når du passer deg før siste eksamensinleveringsdato, men vi har en foreslått progresjon her. Så er det også litt andre komponenter i det som kalles eksamensmappe 1. Og det er for eksempel at du skal ha en egenvurderingsoppgave, du skal ha en medstudentvurdering to ganger, en såkalt peer review. Du leverer inn en oppgave, og så skal du gjøre en vurdering av to andre medstudenters oppgave. Det er veldig knyttet til modul nummer 6 som heter vurdering for læring, og vi prøver å kjøre etter prinsippet practice what you preach i dette studiet. Så er det to eksamener. Det er en eksamensmappe 2 som heter sammensatte tekster. Der skal du remediere et ord som du lærer i dette studiet. Ta et gammelt type tekst, putte nye teksttyper som lyd, video, film, legge det på, skape en pedagogisk merverdi. Så da skal du lage et nytt produkt av det originale produktet, og så har du en 10 minutters refleksjonsvideo som skal leveres. På den siste eksamen, som kalles eksamensmappe 3, så er det oppgaven å lage et flipped classroom undervisningsopplegg som erstatter 3 vanlige undervisningstimer. Og du skal lage dette undervisningsopplegget der du lager videoer og sånne ting som hører til dette selv. Og så også her skal du lage en 10 minutters refleksjonsvideo som er eksamensbesvarelsen. Hvis du har noen spørsmål om IKT for lærere, i og med at ikke jeg kan svare på det til deg akkurat nå, så anbefaler jeg deg, hvis du er interessert, å melde deg inn i Facebook-gruppa som du ser adressen på her på skjermen. facebook.com/groups/IKTMOOC2017. Det er Facebook-gruppa til den første studiet høsten 2017, nemlig IKT-MOOC. Der kan du stille alle mulige spørsmål du har om dette studiet, og så skal jeg prøve å svare etter beste evne. Hvis du ønsker å gå inn og se på pensum, så går du inn på denne adressen her, bit.ly/IKT-MOOC2017. Dette er et ganske populært kurs. I høsten 2016 hadde vi over 300 studenter. Og nå håper vi at du er en av våre fremtidige studenter for høsten 2017 eller våren 2018. Hjertelig velkommen skal du være til IKT for lærere på Høgskolen i Østfold.